Erik begynner denne nyttårstalen med å takke alle de fantastiske vi har i vårt fellesskap. Våre frivillige som tidlig og sent står opp for å legge til rette for andre. Frivillighet var i fokus når Tysvær-ordfører Sigmund Lier inviterte til nyttårsmottagelse i Tysværtunet lørdag. Frivillighet er noe vi må ha mye mer, og vi har mye av det. Veldig mye frivillighet på Haugalandet og i Tysvær, ikke minst. Jeg tror at skal vi løse morgendagens oppgaver, så må vi gjøre det på nye måter. Og det var noe av jeg sa i dag, og takk til alle frivillige. Og en frivillig ble det gjort ekstra stas på. Tove Høgemark i LHL Tysvær og Bukken fikk kommunens aller første frivillighetspris. Tove Høgemark, LHL, gjør en fantastisk arbeid gjort i en årrekke. De legger virkelig til rette og lever opp til det gode liv og gode folkehelse. Tove Høgemark, en verdig vinner av den første frivilligprisen i Tysvær. Jeg er en enkel sjel fra grisgrendte strøk, men jeg må jo si at dette gjør det godt. Og ikke bare for meg, men for det at arbeidet som LHL gjør er sett på dagsordenen. De som kjenner meg, de vet at det er sjelden jeg er målløse, men det ble jeg da. Men så etterpå, så når jeg fikk tenke meg litt om, så tenkte jeg at ja, søren, LHL er fortjent det, så jeg delte det med alle sammen. At Høgemark er stolt over organisasjonen som hun er en del av, er det ingen tvil om. Derfor det gir meg så utrolig mye, og så er det bare kjekke folk. Se på det der styret og kommittéer vi har, vet du hva, det er helt fantastisk. Jeg er rørt bare jeg snakker om dem, så det er ikke vanskelig å si hvorfor jeg står på. Hvor skal prisen henge seg? Nei, det må jeg ta med mannen først, om jeg skal henge han hjemme, eller ja, jeg tror han blir hengende hjemme, sånn at jeg ser han kanskje når jeg står opp og er sur om morgenen. Og det var mange som måtte jakte etter den perfekte plassen for prisen sin denne helga. For Henrik Johan Gundersen var det en stor opplevelse å få heder for sitt firma Haugaland Karavan. Altså det bruser, for det er noe ekstra å få en sånn anerkjennelse. Vi har jo vært i Tysvær helt fra starten av. For 23 år siden, og har jobbet en bedrift helt fra bunnen av til det han er blitt i dag. Og det har sikkert ikke vært alltid like enkelt? Absolutt ikke. Jeg har sagt det sånn at de 10 første årene, de vil jeg helst ikke ha tilbake. Da jobber jeg døgnet rundt, både lørdag og søndag, og natt og med. Og vi kjørte og hentet varer, og solgte de og hentet nye varer, og det var et skikkelig helseslet. Så de 10 første årene, de vil jeg ikke ha igjen. Men så har det vært fantastisk da, å få oppleve dette som vi har fått opplevd i dag. En fantastisk dag var det ord for ordføreren, som var veldig fornøyd med festen i Tysvær. En nyttårsmottagelse, det er alltid stas, og mange flotte opptrinn i dag. Musikere, lokale, Britt Synnøve Johansen, mange som har fått heder og ære fortjent. Ja, det har vært en strålende dag.